Når Høyre støtter at forslagene vedlegges protokollen, så det fordi vi er enig i det som statsråden skriver i brevet, at det kan være fornuftig med en klargjøring og gjennomgang av dagens regelverk for å sikre at regelverket er tydelig, men på en sånn måte at det i realiteten klargjør det som er dagens praksis blant helsepersonell, så håndterer dagens regelverk på en fornuftig måte og bruker hodet i møte med enkeltmennesker der en vurderer situasjonen konkret. I statsrådens innlegg kunne en kanskje få inntrykk av at en også ønsker å utvide dette utover det som er dagens praksis. En sånn utvikling vil ikke Høyre kunne støtte. Men mitt spørsmål til statsråden vurderer han om det også er behov for å klargjøre utlendingslovens regler knyttet til at en sikrer at det at en gir nødvendig helsehjelp til personer som oppholder seg ulovlig i Norge, ikke i neste omgang skal styrke personens tilknytning til Norge og dermed ha betydning for oppholdstillatelsen. Statsråd Strøm-Erichsen. Det som jeg prøvde å redegjøre for, det var at det som regjeringen går inn for, det er å få klargjort regelverket slik at man skal yte selvfølgelig en akutt hjelp til alle personer som er i Norge, men en type helsehjelp som ikke kan vente til også personer som er ulovlig i landet. Så er det nok slik at det har vært en del uklarheter i dette regelverket for helsepersonell, hva de kan yte. Og der er noen presiseringer som blir gjort her. Det gjelder barn, som blir også omtrent likestilt med det som ytes norske barn. Det gjelder gravide, som også må få helsehjelp av hensyn til både mor og barn. Ellers så er dette et forsøk på en klargjøring og skape et bedre regelverk, mer forutsigbarhet, både når det gjelder helsepersonell og når det gjelder de som oppsøker den type helsehjelp.